Hej tid! Vi spent på å kunngjøre at Game Jam vil etter 12. til 12. september. Hesfer i hølen og Klintra og heiga vi 4 i Torshavn. Dittene leder opp kl. 6 og evner vi avtoga kl. 6. Hver bølger har 48 timer å gjøre sitt egna spil fra grunden igjen. Som alltid så bjør vi et åkjøpes mat og drekka, men hesfer har hver bølger øysene sitt egna kontor. Om onker ikke får møtt opp fysisk, så har vi mulighet å luttega jognet. Tiltaket atla 18 år eldre, og vi kunne teka online 30 luttegar. Alle augustmåneder skiver vi for verstover innenfor forridan, jobb og grafikk. Hetta vi oppe i gamle klinkrene i Høyvøk. Vekna korona så avmarsking av 15 luttegar per verstov. Hesefer for å samskifte om Discord, så kom vi endelig vi i Discord-bølgen kjøp. Vi 4 spent på å søke dere, og vi gleder oss til et godt Game Jam.